Satt og sitter og dritt og dangler bukser. Sitter og drit? Ja. Det var noe som stakk i. Hva er nøkkelen? Men det var en sånn hempa som den tok tak i med tennene. Åja, sitter og bit. Ja. Jeg synes jeg sitter og drit. Ja, derfor jeg tok den bort. Så kan du dytte den. Jeg synes den hopper nå. Men tenkte den hopper nå ned bra fort, for den er også intenst interessert oppi den her. Bra skal plutselig gå lei.